Hva sa håndleddet om det? Så lenge jeg er bare der oppe liksom. Jeg har ikke den nedpå der. Åja, sånn ja. Jeg bomma der, så jeg kom på andre siden av den fura bak der. Jeg kom lenger til venstre da. Jeg merker at framhjulet mitt sklir ut litt. Bare tutter du bort til bilen, eller ta en liten pause? Ja, eller jeg kan kjøre, så kan du kjøre den andre slangen. Ja. Du får kjørt litt. Jeg kan kjøre en rolig runde på den vanskelige, da. Ja. Eller en videre rød, da tar jeg ikke den svarte. Ja. Så, ja. Møter jeg ved bilen, da. Thank you.
Pause, jeg er sliten i armene. Det er mer slag i dag og vinglete. Om det er fordi det er glatt eller om det er sykkelen, vet ikke jeg. Føreren kan det jo ikke være. Nei, men det er jo typisk det for totakteren, at den er mer sånn lett styrt, så... Ja. Så jeg holdt jo på... Jeg var så sliten før jeg tippet over kanten der, at... Dette kommer til å gå dårlig. Og det er best å stoppe nå. Det fine med GoPro er at vi kan viske bort dette her, at jeg er sliten og sånn da. Det er mørkt på. Hæ? Det er litt mørkt der. Mørkt der? Da har du ikke fått med seg alle de nesten-trynnene da. Yeah.
Mm-hmm.